Hvordan er nervene akkurat nå? Akkurat nå er de ikke så aller verste, men jeg tror det blir dårlig i morgen. Hvorfor det? Nei, jeg er jo nervøs. Jeg vet ikke om jeg klarer å gjennomføre det. Jeg er blitt litt for gammel, tror jeg. Hvordan har du lagt opp løpet? Jeg starter så fort jeg kan, og så øker jeg på det etter hvert. Hva tenker du når det går? Ja, da tenker jeg å komme til mål og prøve å gå riktig da, prøve å gå så avslappet som mulig, men det blir jo, jeg blir jo litt stresset, tror jeg. Får du inspirasjon til å skrive musikk når du er ute i løypa? Nei. Hva inspirerer deg da? I løypa? Nei, det er jeg tror ikke jeg blir inspirert når jeg går i løypa, akkurat jeg er mer opptatt av å prøve å slappe av og komme meg til mål. Det er å kikke på dem som går forbi meg da. Det er jo litt deprimerende, egentlig. Tusen takk og lykke til. Takk skal du ha.